Jeg er glad for at Stortinget i dag vedtar en ny lov om Etterretningstjenesten som er tilpasset den tiden vi lever i. Etterretning er en grunnstein for Norges forsvar og sikkerhet. Vi trenger etterretning for å kunne treffe riktige beslutninger til rett tid. I dag har vi ikke tilstrekkelig tilgang til informasjon i det digitale rom. Vi er i stor grad avhengig av å motta informasjon fra andre land. Samarbeid med andre land er viktig for Norge, men det er også nødvendig å styrke vår nasjonale etterretningsevne. Det er viktig slik at vi i større grad kan stå på egne bein, treffe beslutninger basert på informasjon som vi selv har hentet inn. President, denne loven har vært utredet over flere år. Et viktig bakteppe har vært EOS-utvalgets melding fra 2016 som ledet til en beslutning i regjeringen om å sette i gang et lovarbeid. Loven følger også opp Stortingets anmodningsvedtak fra 2017 om en ny lov. I EOS-utvalgets melding ble det stilt spørsmål om gjeldende lovgivning møter de krav som i dag følger av menneskerettighetene. Loven følger opp dette og gir E-tjenestens virksomhet trygg rettslig forankring. Et annet viktig bakteppe har vært anbefalinger fra ekspertgruppa for forsvaret av Norge i 2015 og Lysne II-utvalget i 2016. Forslag om å opprette en form for digitalt grenseforsvar. De her anbefalingene følges opp gjennom forslaget om tilrettelagt innhenting. President, hovedinntrykket fra høringen er at de fleste ser behovet for den nye loven og ønsker den velkommen. Samtidig har flere kommet med kritiske merknader og forslag til forbedringer. Det er naturlig at en lov som denne møter kritikk, og at det vil være delte meninger om den. Våre naboland og andre land som står oss nært har erfart det samme når de har hatt sine tilsvarende lovprosesser. Åpen og frimodig debatt er demokratiets styrke. Kritikken har gjort forslaget bedre. Vi har lyttet til høringsinstansene og følger opp mange av forslagene de har kommet med. Vi har gjort loven klarere, og vi har styrket mulighetene for kontroll. President, noen er prinsipielt imot det inngrepet i personvernet som innhenting av data i bulk innebærer. Det har jeg stor respekt for. Men jeg er trygg på at loven er nødvendig i et demokratisk samfunn, og jeg er trygg på at lovforslaget er i tråd med grunnleggende prinsipper og verdier i en rettsstat. Etterretning er avgjørende for Norges sikkerhet, men virksomheten skal utøves innenfor klare rammer som er bestemt av Stortinget. President, det er mye med E-tjenesten som må holdes hemmelig, men med denne loven viser vi åpenhet om det vi kan være åpen om. Det er viktig i et demokrati, for det er åpenheten som bygger den tilliten vi trenger. E-tjenestens arbeid for å sikre Norge og de frihetene, rettighetene og verdiene vi setter høyt. Med denne loven legger vi til rette for dette viktige arbeidet. Takk. Da er det klart for replikkordskiftet. Første replikant, Jette Christensen. Christensen. President, som jeg nevnte i mitt innlegg, så er mulighet for kontroll avgjørende for at Arbeiderpartiet gikk inn på dette forslaget. Og derfor så ønsker jeg å spørre statsråden, jeg hørte han sa i sitt innlegg at han ønsker å styrke EOS-utvalget økonomisk. Det er bra, og det tar jeg som en forutsetning. Men spørsmålet mitt til statsråden er, hvordan vil han sikre at EOS-utvalget og domstolene har de ressursene, kompetansen og virkemidlene de trenger for å utøve kontroll av denne loven fra første dag? Statsråd Bakke Jensen. Ja, president, det der er et veldig godt, helt sentralt spørsmål i saken. Nå vet vi at loven blir vedtatt, E-tjenesten får muligheter til nytt verktøy. Det er et verktøy som det tar tid å bygge opp. Tilrettelagt innhenting er ikke på plass, og det er ikke sånn at man 1. januar trykker på en rød knapp, og så er det i gang. Heldigvis. For det gir også EOS-utvalget mulighet til å forberede de kontrollrutinene de skal ha. Det gir EOS-utvalget mulighet til å skaffe seg den kompetansen de trenger. Og det gir også domstolene muligheten til å rigge seg sånn at vi, når tilrettelagt innhenting er på plass, har det apparatet vi trenger for den kontrollen og for å bygge den tilliten vi trenger ut her. Tusen takk. President, jeg vil henvise til den flotte kronikken skrevet av forsvarsministeren i 2020 som het «Nei, E-tjenesten får ikke tilgang til all digital kommunikasjon mellom norske borgere». Den var ganske god. Men hvorfor har ikke forsvarsministeren tatt et større ansvar i det offentlige rom for å forklare hva denne loven egentlig innebærer?
For å unngå en bekymring om masseovervåkning, for å unngå bekymring om formålsutglidning, og for å unngå påstander som fremsatt i denne sal, som lett å være saklig uenig i, men jeg bekymret for hva det vil gjøre med opinionen hvis det siver ut, og jeg lurer på hvorfor ikke forsvarsministeren har tatt et større ansvar for å rydde denne debatten tidligere. Statsråd Bakke Jensen. Ja, president. Vi har jobbet lenge med denne loven. Vi sendte den ut på høring. Vi ser at jeg i enkelte debatter har blitt skutt ned for at jeg sendte et så elendig lovforslag på høring. Jeg en av dem som veldig fornøyd med at vi sendte ut et lovforslag som skapte stort engasjement. Vi har vært nøye og grundig med alle høringsinnspillene. Vi har innarbeidet veldig mange av forslagene i loven, rett og slett for oss å skape tillit. Jeg mener denne prosessen en del av det beste med demokratiet i Norge. Så det en sak som skiller i denne debatten. Det at jeg mener at dette ikke handler om masseovervåking. Jeg sier det handler om masse lagring av data. Men domstolskontrollen, EOS-kontrollen og de kriteriene som legges inn i lovforslaget, som er blitt bedre med komitébehandlingen, det er jeg enig med representanten, det gjør at vi er på trygg grunn. Dette er ikke masseovervåking, det er masse lagring, men det er altså kontrollert overvåking på skjellig grunn til mistanke. Kristensen. Mange er opptatt av kildevern. Det er jeg også, og det forventer jeg og antar jeg at forsvarsministeren også er. Er det noe som er blitt sagt i debatten i dag om kildevern som forsvarsministeren mener er feil, eller som forsvarsministeren mener ønsker å benytte av muligheten til å rette opp i? For eksempel verdien av domstolskontroll. Det er eksempler på noen av argumentene som er blitt fremsatt i salen, som jeg nå vil gi forsvarsministeren mulighet til å svare ut hvis han mener at det er noe som er blitt sagt, som ikke stemmer. Statsråd Bakke Jensen. President, jeg har stor respekt for de dilemmaene vi behandler når vi behandler en lov som dette, og når vi behandler en sånn sak som dette. Og så har vi forsøkt å ramme det inn så godt vi kan i lovforslaget. Kildevern har to sider ved seg. Det er en helt sentral mekanisme for ytringsfriheten og for de demokratiske verdiene våre, for pressens frie rolle. Samtidig er det sånn at kildevern ikke kan være et begrep som brukes for å skjule seg hvis man er en trussel mot nasjonen. Derfor mener jeg at det kontrollsystemet vi har lagt inn i lovforslaget for å sikre kildevernet er det beste verktøyet vi kan lage. Det er sånn at man skal ikke kunne utgi seg for å være journalist, og på den måten automatisk ta seg kontroll. Men hvis man oppdager at kildevern, ja, så skal det ikke brukes. Det skal ikke være til hinder for medias arbeid. Tid ute. Neste replikant, Liv Signe Navarsete. Navarsete. President, dette er jo en merkedag på mange vis. En ny og oppdatert lov for etterretningstjenester har vært ønsket å bli særdeles godt mottrykket, så vidt jeg skjønner. Og den innrammingen som nå er gjort ytterligere i Stortinget etter at regjeringen har lagt frem et lovforslag som også ble forbedret mye i forhold til høringsutkastet som var sendt ut tidligere før lovet kom. Det er et viktig punkt at EOS-utvalget skal kunne følge hele prosessen kring E-tjenester sitt arbeid med tilrettelagt innhenting. Og hvor det skal skje er også et spørsmål som ikke er tydelig besvart. Er statsråden sammen i at EOS-utvalget sin løpende kontroll i størst mulig grad skal skje utenfor E-tjenester sine lokale, og vil han bidra til at det skjer? Statsråd Bakke Jensen. Ja, president, det er en del av diskusjonen. Motargumentasjonen har vært at man kan tilrettelegge der E-tjenesten holder til. Teknologisk er det enklere, og så har man vært var på om det å knytte forbindelseslinjer fra E-tjenesten ned til der EOS-utvalget holder til, om det kan øke faren for lekkasje.
Jeg har ingen følelse av hverken for det eller det. Jeg er helt sikker på at EOS-utvalget i sin gode kommunikasjon både med E-tjenesten og med Stortinget vil klare å fremme sitt syn på det. Og så er jeg helt sikker på at vi skal klare å finne en god løsning. Husk på at EOS-utvalget, også fra E-tjenesten og fra PST, vi oppfatter som også en veldig god samtalepartner, for at de har gode innspill i de daglige driftene. Og jeg ser ingenting med den debatten vi har hatt rundt lovforslaget her som har svekket det. Tvert imot, så mener jeg faktisk at det har forsterket samarbeidsklimaet mellom de. Jeg takker for svaret, president. Og må nok også si at det er veldig hyggelig å stå i en replikkrunde med statsråden der vi ikke er rivende uenige om ting, men der vi faktisk leter etter de gode løsningene i lag. Et bredt flertall i Stortinget. En annen viktig instans er jo tingretten og det som der skal skje. Og der er det selvsagt snakk om ressurser, nok ressurser til å gjøre jobben, nok kompetanse. Men det er også et spørsmål som ikke er helt godt besvart. Tingretten har jo i dag beredskap i forhold til å kunne dømme de som må dømmes til forvaring eller altså til ulike brottsverk over helgi eller over helgdager at resten kan gå videre med saker. Sikkert at det er ikke noe nytt med beredskap, men vil statsråden sikre at tingretten nå får nok ressurser til å ha beredskap og kunne håndtere spørsmål fra E-tjenesten og på søndager, helgdager og så videre? Statsråd Frank Bakke-Jensen. Ja, jeg er veldig opptatt av at vi bygger tillit til det kontrollsystemet vi har der. Og da er jeg også opptatt av at det skal ikke være sånn at man skal ha en mistanke om at det her, den forespørselen kom når tingretten var stengt. Nei. Jeg mener vi skal bygge et så godt kontrollsystem som mulig, rett og slett for at vi er avhengig av at vi har tillit til det systemet vi ligger. Siste replikant, Audun Lysbakken. Lysbakken. Ja, president. Først skal jeg faktisk gi forsvarsministeren litt honnør, fordi på det veldig ledende spørsmålet fra Arbeiderpartiet i sted om å peke ut feil i kritikerne sine argumenter, så lot han være å gjøre det. Og for meg er det en tydelig anerkjennelse av at her er det en erkjennelse av at det ikke er sånn at alle motargumenter er feil. Det er reelle dilemmaer, og så har regjeringen gjort sin avveining, og vi har gjort vår. Det tror jeg er bra, for det inngir tillit, også til at den vil håndtere de utfordringene og risikoene som er der knyttet til kildevern og personvern på en bedre måte, enn om en later som om det ikke er et problem. Mitt spørsmål er knyttet til dette med kildevern, fordi sånn som loven nå foreslås, så er det jo da departementet som skal beslutte om en opplysning som kan avsløre en kilde likevel kan behandles, fordi sikkerhetshensyn veier tyngre. Hvorfor kan regjeringen ikke være med på å i stedet legge den beslutningen til domstolen, når det åpenbart ville skape større tillit og trygghet hos pressen? Statsråd Bakke-Jensen. President, vi mener at vi har dekket det opp veldig bra i lovforslaget med domstolskontrollen på søk. Altså, først så vil E-tjenesten måtte begrunne, saklig begrunne en forespørsel om å få lov å gjøre søk i metadata. Så må man tilbake til domstolen og gjøre et saklig begrunnet henvendelse for å få lov å gjøre søk i innholdsdata. Hvis det da skal vise seg at man har mistanke om at det her har med en kilde å gjøre, så skal det vurderes av departementet. Samtidig er det varslingsplikt på den typen, sånn at EOS-utvalget skal vite om alle de og skal kunne se på den delen. Jeg mener vi har rammet inn også problemer rundt det med kildevern så godt som mulig, samtidig som vi har en praktisk metodikk rundt det.